Sofie Jonsson. Og hvor gammel er du? Jeg er 23. Hvor lenge har du bodd i Norge? 1,5 år. Hva var grunnen til at du flyttet til Norge? Ingen jobb hjemme, og så vil jeg gjøre noe nytt. Hvordan føler du økonomien din er i forhold til Norge og Sverige? Det er ungefær det samme, for det er dyrere å bo her og dyrere mat også, så det er ungefær det samme. Men du gjør det fordi at du får jobb her da? Ja. Og så jeg kan spare mer penger her også. Ja. Det er enklere å spare penger. Hva heter du? Angelica Karlström. Hvor gammel er du? 19 år. Hvor lenge har du bodd i Norge? I 1 år. Hva var grunnen til at du flyttet hit? Jeg var trøtt på staden der jeg bodde i Sverige. Typ. Ja. Tjener du bedre her enn du gjorde i Sverige? Ja, det gjør jeg. Hvordan er jobbmarkedet? Er det lettere å få seg jobb i Norge? Ja, det er det jo. Ja, det finnes jo mye mer jobb her.